Dette har skjedd. Tanit Lill, Camilla Kurtzingstad, Don Sulle. Jeg er glad i deg. Jeg er glad i deg også. Er det noe på G? Lill er om. Min trofaste tjener. Jeg vet det har vært det mellom deg og min. Hei, Lill. Hei, stor, svarte, skumle mann. Tani. Vet du hva jeg nødt til å gjøre? Skiftet til vinterdekk. Pigger. River opp asfalten. Gosh. A man's gotta do what a man's gotta do. And right now, Lil, I gotta do you. Kom og knull meg. Nå slipper du faen meg ikke unna. Jeg er så kåt at... Hjelp! Knull meg, eller så skikker jeg deg. Jeg må på do, jeg trener. Tani og Lill, sitter dere her oppe på havbunnen tom for oljer og gasser? Og nei, Camilla, legger fossefall i rør, her på skolen. Sorry, Camilla, jeg trodde det var slutt. Dessuten så tenker jeg bare på fitte. Jeg trodde... Dette er fitte, Mackie. Politimannen, jeg vil gjerne anmelde et lovbrudd. Jeg blir helt tent på det, vet du. Så det blir jeg med på. Bli med meg igjen. Hvor bor du? Big day. Kom inn om det gode gamle ordtaket. Langt å gå, fitt å få. Nei, du, det må jeg si. Det er godt med litt rushbiff på bagetten. Åh, så kan du stelle meg når du vil. Men du, politimannen. Den saken. Hva tenker du på? Pepsodli. Ja, den ja. Jeg tror at... Hysj, baby. Du har rett til å tie. Alt du sier kan og vil bli brukt mot deg retten. Tine! Spikeren! Og vis meg pikken din. Lill, planen vår feilet. Tani skjøt Elias. Jeg vet, men jeg har Tani rundt pekefingeren. Tar vi så senere. Kom hit, nå. Men vi er jo på kontoret til Tani. Nettopp. Åh, Lill, ditt dyr. Jeg har bestilt room service til oss. Strauss Kahn style. Minne meg om begynnelsen på min underholdningskarriere. Ungdommen nå til dags, altså. Men det er fortsatt noe som mangler. Det er fint å ta på hverandre, men for all del, husk å bruke beskyttelse. Hvis du kan svare på dette spørsmålet, i hvilken sjanger var dagens episode, og i tillegg sender det svaret inn til jakten på donsoli@gmail.com, da kan du vinne kondomer.